Nei. Nei. Hala. Nei. Nei! Nei! Mor. Var det mor? Hallo. Hallo. Hei. Det går litt inn. Å, for faen! Hva sier du? Faen, mamma. Få ta bilder. Jeg kan vel ta bilder. Hallo. Ta bilder. Ja, nå må pose mange, vi skal ta bildene. Takk for skatten, ass! Åh, jeg begynte å lure, ass! Det, det er ikke nice, ass. At jeg skal... What? Si fra at du har tatt bildet. Jeg har tatt! Og sette! Skal du bare stå bak der? Det er ikke noe kue med her, nei. Hallo! Jeg hører ingenting. Hvordan går det? Har du det bra? Det er bra å høre. Bra å høre. Der skje. Da må alle følge June. Jeg skal gå og sjekke det ut akkurat nå. Hei! Hei! Jeg skulle liksom gjemme meg, og så klarte jeg å ikke gjemme meg. Er det deg? Hallo! Jeg er oldefar. Hei. Damn, du er fancy. Å, herregud. Går det bra, eller? Å, herregud. Jeg likte reaksjonen din. Ja, jeg hatt på sånn her nå. Jeg mutet mikken og liksom kamera. Jaha, ja, ja. Jeg liker ikke å vise meg selv, og så jeg liksom halve fjeset liksom her, og så... Å, herregud. Moro. Jeg håper jeg får lov å bruke det på YouTube. Ja. For jeg filmer. Ja. Det kommer til å bli introen, tror jeg, på videoen. Takk. Å, herregud. Beste reaksjon, ass. Nei! Nei! Bette eggen! Hei! Starstruck! Hei! Hei! God! God er kvalitetsmuffeien! God! Telefonen min ligger seg, så hvis du har ett sekund... Jeg har ett sekund! Løp, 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 løp! Det gikk sykt fort! Wow, heftig setup, dritkult. Se der, det var jeg til og med. Også, oi, åh, det var heftig ratio-greier. Det er kult. KBCO Norsk Underholdning, da må alle sammen søke opp KBCO Norsk Underholdning. Så må dere abonnere, så må dere like videoene, så må dere dele videoene. Ja, bare søk på KBCO. Dere må like videoene, abonnere, og kommentere på videoene. For KBCO Norsk Underholdning, det er best. Så ta på klappen på ditt kamera. Ellers kan jeg ikke se det, vet du. Jeg har ikke lyst til å bli sett på nettet. Bad av. Jeg insisterer. Nå skriver du noe, ok. Oh my god. Yes. Oi, oi. Hæ? Har du møtt Quality Muffin ennå? Jeg har ikke møtt henne nå. Jeg finner den ikke. Ja, men det er fordi du er Quality Muffin, det. Jant. Ja! Ah! Oh my god! Yes. Hei! Åh... Må jeg sitte der lenge nå? Har du det? Jeg digger headsetet ditt, ass. Jeg elsker headsetet ditt, det er dritkult. Ja. Mm. Også stolen din. Ja, men jeg mener det. Stolen din, ja. Og jeg bare... jeg vil ha det. Boy. Hallo! Hallo til Muffin. Det er det ekte? Det er det de kaller meg. Hei, så gøy. Hei, og jeg har ventet så sinnssykt lenge. Jeg visste at du skulle på megle i dag, skjønner du? Jeg liker deg, multiguru, Truls. Men nå må jeg nesten gå her, ja. Yes, det er flott. Kult å møte deg. Kult at jeg fikk møte deg. Heftig. Ha det.
Dere skippet meg i sted. Dere skippet meg faktisk. Da ble jeg veldig lei meg. Jeg satt her, og så så jeg dere, og så bare forsvant dere. Jeg hører dere ikke. Yes, nå skal jeg på med brillen igjen for å få litt svag, for det merker jeg at jeg ikke har. Det var hyggelig å møte dere. Kult. Ha en fin dag videre. Bye bye. Jeg leter etter Quality Muffin, ass. Jeg heter Kristall, ass. Kult. Nei! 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 Du skippet meg! Det var det jeg hadde for denne videoen. Jeg håper jeg møtte deg, og hvis ikke, så får du møte meg en annen gang. Det var kjempekult i hvert fall. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, tommel opp, abonner og kommenter. Og del med vennene dine hvis du var med i videoen. Og så snakkes vi igjen i en annen video. Ha det bra!